hei, hei, hva det som skjer nå? Hva det du driver med? Du, det lar ikke ei dame bære, vet du. Bare sett deg ned, sett deg ned. Jeg tar den. Her på Flaminga vi opptatt av HMS og arbeidsmiljø, så du. Pass på ryggen, mamma. Du, pass på, vi skal ta det, ja. Det blir greit. Så sett deg inn og jobb, da. Gikk det bra, eller? Ja, herregud. Now when I was a young boy, at the age of five, my mother's style gonna be the greatest man alive.